my brother. Endelig fred å få, det tror jeg ikke noe på. Nei, er det ikke. Og ikke vil ha det heller. Kom igjen, gå videre. Hjertvis, damer først. Damene først? Ja. Skal jeg? Er du? Hæ? Legg deg i falsett og tråkk til. Ja. Fire. Ta fire. Fire. I. Oi. I. Jo, jeg har en liten idé her, men da må jeg spørre. Er det noen som har en parrykk i salen her? Ja, den vil jeg gjøre nytte, vet du. Nei. Åh. Nei. Hvor skal han da? Du, er det du pleier å åpne denne parrykken av nageren når du tar den på det? Der, ja. Merkelappen skal bak, skal vi se. Ja, det er riktig nå. Er dette jeg? Vel, en pianoman. Husker du den? Pianoman? Yes, pianoman. Klokka er åtte på fredagskveld. Du er ferdig med vikuas slit. Du et cola, drekk taco og koser deg med familien og bit for bit. Det er fire gjester og en gang som får skinne i tre kvarter.
og en Ivar Dyrhaug han tek helt av. Jeg sitter her rolig ved mitt klaver. Åssen er det der yesterday, åssen er den går att da? Hva slik er det? Jeg er han med håret fra bit for bit, men kall meg for nageren han Trond. Men vi får aldri blommer i premie, og den følelsen er ganske vond. Jon Gisle vil òg ha litt oppmerksomhet i Gullrekkas første program. Men vi spiller piano og andre fiolin. Det er visst andre som skar opp og fram. Men jeg vil jo òg ha litt rampelys. Jeg slenger håret att og fram og hit og dit. Jeg bruker balsam og sjampo og krølltang. Men får jeg premien, det gitt en drit. Men av og til, da! På slutten av programmet får vi lov til å være litt morsom. Og en gang var vi spøkelser, da var vi artige! Jeg er han med håret fra bit for bit, men jeg vil heller spille i band. Men jeg får ikke bli meg i TNT, for jeg er jo en pianomann. Ja, jeg er han med håret fra bit for bit, han fra Toten, han med krøllen, jeg blir gal. Men det kan da ikke være så vanskelig å lære seg Trond Nageldal. Det finnes mennesker på snarvisitt i livet ditt som bare heiste litt på hatten før de dro. Og noen smilte litt og kanskje lo, sa et kort hallo. Med de som er og kanskje blir en stund, og alltid kommer når de sier at de skal. Og som hver fredagskveld alltid møter opp med veltrent kropp og et velkjent hopp. Vi var dyr, er du har springt i vår skje. Men nå skal Ivar faktisk ut av rekka gå. Og hva vi tenker om din framtid nå, den er lyseblå. Hva skal vi gjøre nå når du tar hatten din og drar? Du er vår taco og vår fredagstradisjon. Så hør på savnet fra en hel nasjon, hvert fall en million. Du har springt ned i vår skjel.
Takk. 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 Tak